Folk på Røros har nå blitt veldig flinke til å vedlikeholde husene sine. Det er, for det meste, er de aller fleste husene veldig velholdte og i god stand. Men det er en del hus som fremdeles har til dels ganske kraftige malingsskader. Her på Bergskrivergården så er det jo en av de mest typiske skadene som vi ser og har sett på Røros. Og det er at malingen flasser av i svære flak, sånn som dette. Og grunnen til det er at da det ble malt første gang, så har de altså grunnet treverket med en fet olje. Og det betyr at de har smurt på en linolje i bånn med litt grann tilsats av et okerpigment. De kalte okre husene, og det gjorde de fordi de trodde at de da kunne impregnere treverket. Akkurat det motsatte skjer. Fordi at man legger på en sånn feit bunn som dette, så tørker den veldig sakte. Og så maler de oppå med en maling som tørker mye raskere. Og det som da skjer er at den malingen som sitter oppå, fordi den tørker, i det den tørker, så krymper den. Og så svelger den etterpå. Og når den da begynner å krympe, så glir den på det underlaget som ligger under, som ikke er tørt. Og det kan gå 20 år. 30 år uten at noe skjer, og så sier det pang. De tiltakene som kan gjøres, det er jo noen steder så er det ikke store skader sånn som her, men det er mye mindre skader rundt. Det er naturligvis å skrape all den løse malingen, og så nøytralisere og avfette skikkelig på alle de stedene hvor det står med bart treverk. Og det som er best i det, det er å bruke salmiakk. Kraftig varmt salmiakkvann, tilsatt litt grann vanlig husvask, for da får man et skum som gjør at salmiakken ligger litt lenger på overflaten, slik at man får avfettet overflaten fullstendig. Og så må det skylles godt med rent vann. Og så påfører man en grunning, og så maler et par strøk. Og her på Røros maler man med linoljemaling. Alle typer tradisjonelt maling som er oljebasert skal påføres i tynne strøk. Og de skal tørke mellom hvert strøk og være så tørre at man ikke kjenner noen form for bit eller kliss når man kjenner på overflaten med utsiden av fingrene. Da er det på tide til å male et strøk til, og ettersom linoljemaling har veldig god dekkevne, så er det som regel nok med 2 strøk. Se på skadene som er på deler av fasaden på dette huset. Så legger du merke til at malingen har krummet seg motsatt vei av det som er vanlig. Den er konveks på den måten der. Den er ikke konkav, sånn som vanlige malingoppskallinger er, som er ut mot oss. Og når malingen krummer seg den veien, som vi ser hele veien på veggen her, så er det tegn på at det er fukt bak malingen, ikke på forsida. Og det kan være fukt bak panelet. Og det kan komme enten av at det er en lekkasje oppe, så vannet renner bak panelet, eller at det ligger våtrom et eller annet sted i denne seksjonen. Kanskje der oppe, der er det 2 luftluker. Eller her nede at det er en stor luftlekkasje i overgangen mellom laftekassa som står her og panelet, slik at fuktig luft kommer inn, så det er stor oppsamling av fukt på baksiden. Og når da det er mange lag maling, og til dels også noen lag med alkydbasert maling, altså en oljealkydbasert maling som har overflatespenning, så trekkes rett og slett malingen av, som dere ser i store flak, og den veien. Så når dere oppdager maling som krummer seg denne veien, og ikke den veien, så skal man alltid ta en sjekk inne i huset om det er ansamling av fukt bak panelet. Hvis vi ser på vindusomramningene her, så ser vi en nokså typisk skade som vi veldig ofte ser. Det er masse avskalinger i malinglagene ned til treverket, og malingen er steinhard. Den knekker når vi tar inn. Og grunnen til at vi har fått denne typen skader er naturligvis at det har gått lang tid. Det har stått lenge uten at det har blitt vedlikehold. Men en annen ting er at her er det malt rett på treverket uten å legge inn en grunning først. Og så er det overmalt. Og det er overmalingen som er da alkydbasert som gjør skaden, fordi at den ligger da kanskje på lag 2 eller 3.
Og den danner spenninger i overflaten, og den trekker det porøse laget som ligger under, som ikke har godt nok festet til underlaget, trekker det rett og slett av overflaten. Vedlikeholdet av sånne skader er veldig enkelt. Man bruker rett og slett en god skrape, og skraper alt som er løst. Det som ikke er løst får lov å sitte. Og så grunner man på alle de bare flekkene med en tynn maling, og så maler man 1 eller 2 strøk med linoljemaling oppå det. Ferdig. Svært mange hus på Røros har forskjellige typer panel som står rett ned på sokkellista, eller vassbrettet som man kaller det her på Røros. Og legg merke til at panelet står helt tett ned mot vassbrettet. Det er gjennomgående hele veien måten de gjør det på. Ikke bare her på Røros, men det er den tradisjonelle måten å gjøre det på når det ligger en tømmerkasse bak dette panelet. Det som anbefales i dag, det er å skjære en slisse nederst på panelet for å få lufting mellom sokkellista og panelet. Nei, det må man ikke finne på. Hvis dere går en runde på Røros og ser på denne løsningen, alle steder hvor denne løsningen er, så vil dere se at det er ofte små malingsskader her, fordi at det blir litt ekstra fukt på dette stedet. Men dere finner veldig lite råteskader i panelet sånn som dette, og det er veldig lite råte i panelet i nedre del. Dette er altså en genial måte å gjøre det på, så lenge konstruksjonen er et laftehus bak dette panelet og dette vassbordet. Så aldri slisse opp en åpning her. Fortsett sånn som dette. Mal godt nede mot kanten her. Og så står maling, panel og vassbrett godt og lenge.